I høst så kjøpte Vassfjellet Vinterpark skishoppen her i Vassfjellet. Og så igangsatte og har nå kommet godt i gang med oppussing her i skishoppen. Her i skishoppen så har vi fått inn mye nytt utstyr. For racing og bakkeskikjørerne så har vi med Atomic på laget. For frikjørerne så har vi med det beste utstyret fra Salomon. Og jeg gleder meg virkelig til å vise dere hva vi har fått inn. Da går vi inn i det som er å bli skiutleie her. Bak plastikken så er det jo utleieski. Her skal vi jo fylle opp med enda ganske mye mer utstyr. Sånn at den som vil skal kunne finne det utstyret som den vil ha. I tillegg til vanlig standardski som du ser her nå, så vil det også bli mulighet for å leie litt bredere ski. Sånn at på pudderdagene så er det fullt mulig å få kjørt litt pudder med ski fra utleia vår også. I tillegg til å kunne kjøpe både ski og alpinutstyr her i shoppen, så kan du få tilpasset sålene og skoene dine. Vi har et verksted og utstyr til å kunne lage såler som gjør at skidagen blir vesentlig mye bedre. I kjelleren på skishoppen så har vi skiservicen. Der nede så har vi maskiner til både såle og kantslip. Og så har vi nå kjøpt inn en ny maskin som sikrer den beste slipen du kan få. Målet vårt er å være den beste i byen på skiservice. En av de viktigste grunnene til at du skal ta turen innom butikken her i år, er at vi har over 30 par demoski fra Atomic og Salomon. Da kan du finne ut hva som passer deg best i løypa. Sånn! Da nærmer det seg åpning både til butikk og skisenter her i Vassfjellet. Jeg gleder meg kjempemye til å vise dere det som skal bli Trondheims beste skibutikk.